Ok. Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny bilvlogg på min kanal. I dag så skal vi til Sarpsborg. I dag skal vi til Sarpsborg fordi jeg skal selge en av mikrofonene jeg har. Jeg har en Audio Technica mikrofon ved siden av meg her nå. En mikrofon til PC-en. Og den skal jeg selge da. Fordi jeg har Blue Yeti og jeg bruker heller den. Så han som kjøperen, han bor i Sarpsborg, og han ville ikke at jeg skulle sende i posten. Så da, da kjører jeg heller og leverer den. Det er ikke så langt å kjøre, det er liksom 40 minutter typ hver vei. Så det er rett borte kampene, egentlig, der vi har drevet å dra på bakhjul og sånn. Så det er dit jeg skal nå da, og han er jo da en seer av kanalen. Og jeg la den ut, mikrofonen la jeg ut på story på Snapchat og Instagram for høystbydende over 1000 kroner, men da skrev jeg, fordi jeg aner ikke hva den har vært. Det er med et mikrofonstativ som du kan feste på skrivebordet, og et popfilter. Og jeg har brukt den her i flere år da, den har vært en trofast venn på kanalen min. Så det er jo en mikrofon som jeg har eid, og nå er den da solgt til en som heter Markus. Markus, I'm coming to your place right now. Yes, så ifølge GPS-en er det 28 minutter til vi er fremme, han skal på trening. Så jeg skal levere den til han på et senter i nærheten. Og ja, det blir helt kongende. Jeg har fått mange kommentarer på Erling, vi vil se flere bilvlogger. Så you're gonna get some car vlogs straight away from your truly Erling. Og nå har jeg også lagt ut en del Fortnite i det siste. Det er, altså jeg spiller Fortnite masse, og jeg synes det er et veldig bra spill, og mange av seerne mine, mange av dere, har lyst til å se Fortnite. Så da tenker jeg, hvorfor ikke lage Fortnite-videoer når jeg spiller Fortnite, så kan jeg bare lage videoer av det, jeg synes det er artig. Så det kommer nok til å bli en del Fortnite, tror jeg, fremover. Nå har jeg lagt ut 2 videoer på 2 dager, og jeg tenkte egentlig å legge ut hver dag en uke nå frem til skolestart, for vi får se hvordan jeg klarer det. Uansett så, problemet er at jeg vil ikke at kanalen skal bli en ren Fortnite-kanal. Jeg vil at det skal være motorsykler som er fokuset for å øvle det. Jeg vil at motorsykler fortsatt skal være fokus på kanalen. What the f*** is this shit? Oh my god. En idiot som bare rygget midt ut i veien foran alt som var her. Uansett, jeg vil ikke at fokuset skal skifte fra motorsykler til gaming, for det er motorsykler jeg vil at kanalen skal fokusere på. Men jeg får ikke lage noen motorsykkelvideoer nå, når det er kaldt og snø og slutt og glatt og det som er. Så må jeg legge ut noe annet i mellomtida, og da blir det Fortnite eller gaming eller vlogger eller det som er. Bilvlogger sånn som nå da. Så det kommer jeg til å legge ut litt mer av. Jeg prøver å få ut noen flere bilvlogger. Jeg skal prøve å oppgradere utstyret mitt da før neste motorvlog-sesong. Jeg vil kjøpe meg et GoPro-kamera, jeg vil kjøpe en ny hjelm, en ny mikrofon, nytt, alt sammen egentlig. Jeg prøver å få ordnet sponsor til hjelm. Kamera, GoPro, det må jeg nok kjøpe selv. Vi får se, jeg skal i hvert fall prøve å få oppgradert utstyret, fordi jeg har ikke vært helt fornøyd med kamerautstyret og lydkvalitet av det som har vært på motorvloggen min hittil, så det skal jeg prøve å få oppgradert da. Så dere får det litt bedre å se på. Denne veien er raskere, ja. Så ja, bilvlogg, ja. Det er jo et artig opplegg. Jeg har smelt kamera på skrivebordet foran, så dere ser sikkert masse av rattet her. Jeg vet ikke hvordan dere ser meg, jeg håper dere ser meg bra. Jeg vet ikke helt hva jeg skal snakke om. Altså, som jeg har sagt da, jeg vil ikke at kanalen skal skifte fra motorsykler til gaming igjen. Det har vært gaming før, og nå var det motorsykler i sommer. Og det er det jeg vil på en måte at det skal være da. Jeg satte på 2018. 2018 skal bli et meget bra år. Jeg satser på at jeg får gjort mye fett i løpet av 2018. Jeg var med på mye kult i 2017 også. Jeg var i Italia, og jeg var i København, og det var mye kult jeg var med på. Men jeg håper det blir mer motorsykkelopplegg da, som skjer i 2018. Jeg håper jeg får mer kontakt med XL Moto, 24 MX og andre sånne firmaer da, som kan hjelpe meg med kanalen. Motostyle MX har jo gitt meg dekaler, jeg har ikke fått satt den på enda, fordi jeg trenger ny plastikk til høsken, som jeg håpet på at XL Moto kunne fikse for meg. Så XL Moto, hvis dere ser denne videoen her, I love you guys. Ja, så
jeg håper det blir litt mer samarbeid med folk fremover I 2018 nå. Og Harry Handel skal jeg arrangere 3 stykk, ett I april, ett I juli og ett I august. Og NTK, altså NTK Life og gjengen hans da, Skipi og Segast og Skipi og hele opplegget der. De har tenkt seg til De har tenkt seg til Harry Handel I år, har de sagt. Det sa de I fjor også, men jeg tror de litt mer seriøse I år. Jeg håper det I hvert fall. Det hadde vært fett å møte dem også. Og jeg har jo tenkt på å dra til Sverige og dra på mer turer. For jeg dro egentlig aldri lenger til Sarpsborg med sykkelen min I fjor. Og jeg har lyst til å kjøre til Oslo. Lyst til å henge med Noe Biker der og med andre motorvloggere og dra på turer da. Det hadde vært moro, og det håper jeg på at jeg skal prøve å få til I 2018. Det egentlig bare å få ut fingeren og faktisk gjøre det, som det det som gjenstår da. Så jeg vet ikke hva det jeg gira på I 2018, jeg. Jeg I hvert fall gira på mer eitraktor. Jeg gira på mer motorvlogs og mer motorsykler relatert da. Jeg skal jo pimpe opp sykkelen min litt nå I vinter, nå snart vinteren over, jeg har ikke begynt en gang, så det suger litt, men jeg skal få fått ut fingeren snart. Jeg må ordne med ventiler og forgasser og gaffler og dekaler og plastikk og alt som Så det en del jeg må gjøre på høsken nå, men den skal bli fin, og jeg gleder meg så utrolig mye til sesongen begynner igjen. Det ikke lenge, ass. Januar, februar, mars. 3 måneder så jeg ute på veien igjen, ass, og da blir det motorvlogs. Så på 3 måneder så må jeg fikse sykkelen, jeg må kjøpe meg ny hjelm, nytt kamera, ny mikrofon, nytt alt. Ny PC trenger jeg, for PC-en min fusker, og ja, det en del jeg må fikse, da. Men 2018 skal bli fett, og jeg gleder meg så masse til det. Jeg har egentlig ikke så veldig mye mer å si akkurat nå, tror jeg. Jeg skal ta og filme litt når jeg kommer til Sarpsborg, tror jeg. Filme Markus, og ja, han får en liten shoutout for at han kjøpte mikrofonen, altså. Får han si litt hvis han ønsker det. Så ja, vi snakkes litt nærmere oss. Jeg skal prøve å kjøre på den traktoren her snart. Da må jeg legge bort kamera fra skrivebordet, eller fra dashbordet, for da kommer det til å gå unna. Så ja! Yeah. Her har vi Markus, vet du. Her det noe du vil si til kamera? Addcomp 04 på Instagram. Yes, og Snapchat. Da skal vi linke til det nedenfor. Det blir bra, det. Ok. Han dere skal følge Kamp 04. Kamp 04. Følg Kamp 04. We're dealing drugs out here. Woo! My man. Jeg håper du får bruk for mikrofonen, jeg håper du kommer til å bruke den mye. Og jeg håper du liker den, og takk for at du kjøpte den, det setter jeg stor pris på. Håper dere likte denne videoen her, hvis dere gjorde det, trykk en stor tommel opp, abonner og kommenter den for. Hvis du vil se mer bilvlogger, hvis du vil det, så det fett om du sier ifra. Og jeg skal prøve å redigere Harry denne videoen nå snart, jeg må bare få ut fingeren. Så yes, vi snakkes, takk for at du så på. Hei da.